Hei så fann sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny serie her på min kanal. Den serien her den ble egentlig til etter at jeg hadde en livestream I forrige uke. Så hvis du ikke har sett den, hvis du ikke fikk med deg den, eller ikke bare rett og slett ikke har fått sett den, så jeg vil da fortsette fra da hvor jeg slapp på livestreamen, og fortsette fra der. Så jeg anbefaler deg absolutt, hvis du vil få med deg hva som har skjedd. Vi spilte sånn cirka 4,5 times tid. Det veldig mye som har skjedd. Vi har jo da vært I jungeren allerede, og begynt å bygge oss et hus. Og vi bestemte egentlig under livestreamen om at vi vil lage en serie ut av det her. For jeg synes det var veldig moro å spille I jungeleventyr. Så egentlig det eneste jeg har gjort for dere som da var med på slutten her, fordi da begynte jeg å bygge så vidt litt grann et hus her. Jeg hadde jo da aldri bygd en sånn stil som rundt her, litt sånn spansk stil her. Men jeg ville bygge med jungeleventyrpakka, så jeg har da gjort det. Jeg har gjort noen få endringer på kjøkkenet her, for dere som da fikk med dere at jeg satt og bygde her. Fordi det dere så sist, det var jo da at kjøleskapet sto her, og så hadde jeg ikke noe vindu bak her. Så det jeg da egentlig bare gjorde, var at jeg fjernet den midterste benkene her. Og jeg flyttet da kjøleskapet bort hit, og komfyren bort hit, for komfyren sto vanligvis her. Og så flyttet jeg da den tingen her fra under her til over der. Satt inn et vindu, og så, skal bare få på veggen her, satt inn et vindu her, pluss en dør til utområdet her. Det jeg videre har gjort her, at jeg har da plantet de følelsesplantene som vi fant I Selvadora da. Så det vi egentlig trenger å gjøre her nå, det jo egentlig bare da å få behovene hennes og få reist tilbake. Jeg endte jo opp med å selge de gullplatene som vi fant I templene som vi var I, fordi de var verdt 17,000 simoleoner, så jeg følte da at da kom vi en ganske god vei på vei her. Så planen her nå, det jo da at det da blir hovedsoverommet her, med da et skap her, og så et kontor her, et vaskerom her, og et spa-baderom her. Så har vi da kjøkkenet her, og så får vi da stua her. I den kroken som vi da ser her, så tenker jeg da ha noen blomsteranslag, men jeg har bare ikke fått fullført det enda. Ellers så det da å få malt hele huset her. Så sånn her ser jo da huset ut på utsiden. Så jeg egentlig veldig spent på å da få bygd videre her. Vi har jo ikke noe spesielt som vi da kan more oss med I det huset her enda dessverre. Så det jeg kanskje tenker at vi kan dra ut et eller annet sted. Bare for å få både sosial og humor. Så vi kan da dra til parken. Det som greia jo at for at vi skal få dratt til Selvadorada igjen, så må jo vi ha 1500 simoleoner. Så vi har 800 nå, så da mangler vi da 700 cirka. Så det vi da egentlig bare må gjøre her nå jo bare prøve å få tjent noen penger. Så først og fremst så det da egentlig bare å få opp humoren her og sosialmåleren. Juan José ringer. Grr, det bjørnekveld på barn. Lyst til å bli med? Selvfølgelig, vi kan være med han I. Da vi tilbake her, ja. Ja. Vi skal jo tilbake hit, men jeg tror egentlig ikke at det meningen at vi skal kunne dra opp hit på barn. Men vi kan ta og snakke litt med Juan José. Vi kan spørre han om hva han jobber med. Hun egentlig veldig sulten, så vi burde egentlig prøve å få spise litt snart. Det egentlig litt dumt at vi ikke sjekket det før vi dro til parken, om noen hadde laget mat. Han en superskurk. Oi. Ja, ja. Kan vi diskutere lokalhistorie med John? Så kan vi spørre om Omska-ruina. Lokal hilsen. Spør om jungeren. Hvordan ligger vi an I forhold til kulturen? Vi på nivå 3. Jeg tror I... Skal vi se hva som står her. Omniskanerne bygget feller I templene sine, men de laget ikke fellene for å hindre absolutt alle
I å gå inn. Hvis du smart og flink nok, kan du på enkelt vis komme deg forbi fellene. Vi trenger å forsvare oss mot to naturlige feller, da vi da har gjort en av dem. Vi skal da komme til nivå 5 i Salvadores kultur, da vi da på nivå 3. Og så skal vi sette sammen en mystisk relikvie. For ikke så lenge siden kom en pilot vandrende ut av junglen. Hun hadde sett noe som så ut som eldgamle kunstgjenstander i jorden der flyet hennes havarerte. Hvis du en ambisiøs arkeolog, bør du lete etter flyet. Det noe vi kanskje burde gjøre. Vi må på do, så det... Oi, hva skjer med deg? Jeg synes denne dansemetoden her helt fantastisk. Du, kan ikke du bare gå på do? Du finner den selv. Vi kan gå og snakke med John her. Kan vi bli kjent med han? Og så kan vi bare spørre om masse sånne forskjellige ting her. Prate om lokale severdighetrien. Snakke om jungeren. Og så bare sånn at vi da får opp... Jeg ikke helt sikker på hvordan vi får opp den der Salvador-kultur-tingen. Hva som står her? Simmer som ekstra opptatt. Ja, det var tydeligvis sånn vi gjør det. Indi har lært seg noen nye dansetrinn og bruker på dansegulvet. Yes, da har vi lært oss å danse sånn. Hun har også fått nok tillit hos lokalbefolkningen til at det nå mulig å spørre om lokale myter. Av og til kan man være så uheldig at man blir forhekset i Salvadorada. Men vi vet hva man må gjøre når dette skjer. Gå til statuen av Madre Conseca foran kaféen. Hvis du gir et generøst nok bidrag, vil forheksen oppheves. Jeg vil råde deg til å ta med en machete hvis du har tenkt å dra dypt inn i jungelen. Det det beste verktøyet for å hakke seg gjennom buskast. Der har vi 5 sånne machetter. Jeg turte ikke å gjøre noe annet med tanke på at vi mistet en av de forrige gang vi var ute i jungelen, og da måtte vi begynne å grave da oss gjennom buskast med bare hendene, og det tok veldig lang tid. Men den der statuen foran kaféen, det tipper jeg da den statuen her. Så hvis du da viser da respekt der, så det sikkert et eller annet der. Men bjørnekveld på barn, jeg har ikke sett en eneste bjørn her. Du flink da. Det skal hun absolutt ha. Nå det straks ferdig her, så jeg tror kanskje at vi snart må reise hjem igjen. Vi begynner også å bli litt sånn småtrette, og klokka snart 2 om natta, så det går helt greit. Vi må reise hjem. Oi, hva skjer ute her? What? Er det bug? Jeg håper virkelig det her en bug, for det her var bare creepy. Jeg tror vi skal prøve å reise til et nytt sted og komme hjem igjen og se om det forsvinner da. Det forsvinner vel ikke hvis jeg går inn i byggmodus. Det gjør det ikke. Vi fikk en notifikasjon om regninger, om at vi har en 24 timer. Åh, 826! Det er jo alle pengene våre. Vet du hva, jeg tror kanskje at vi er nødt til å bare prøve å male litt, altså for å få penger inn her. Fordi det er veldig mye vi da skal gjøre i det bygget her, for å da få det ferdig. Så hvis jeg bare da skal tjene penger på ting jeg finner i jungelen, så det blir litt for ekstremt. Så vi går da under aktiviteter og ferdigheter. Og så husker jeg aldri hvor jeg finner det, der er det. Det vi kan gjøre er jo å kjøpe da salgsbordet og selge de her forskjellige tingene som vi da finner i jungelen. På det salgsbordet, for da kan vi da tjene opp til 3 ganger så mye på dem. Så det kan vi jo absolutt prøve oss på. Men først og fremst så går du på do, og så bare begynner du å male i vei her. Oi, jeg ser at jeg glemte å ta en dør. Jeg skjønte ikke hvorfor hun ikke ville male i det hele tatt, så jeg bare sånn, greit, prøv en gang til. Og så ser jeg jo nå at dumme meg har jo glemt å ta en dør der, så da får vi bare flytte den litt her. Da prøver vi en gang til. Jeg fikk et tips om at det romvesenkveld på barn i dag. Har du lyst til å sjekke det ut? Og da må vi nok en gang til Salvadorada.
Så jeg tror kanskje at vi dropper det klokka 9 allerede, så jeg tror kanskje at vi egentlig skal prøve å fokusere på maling og tjene penger i dag. For det veldig snart at strømmen dessverre blir kuttet her. Vi har en under 12 timer nå egentlig for å få 826 millioner, og vi vil jo gjerne tilbake igjen til jungelen for å da dra på eventyr igjen. Så vi må jobbe på for å få penger her. Oi, de trærne her har vokst fort. Vi kan jo gå og, vet du hva, først og fremst så tror jeg vi må få litt mer struktur på de her trærne her. For de var litt sånn hult ut bulter. Så hvis jeg da bare setter de sånn bortover her, så er det egentlig bare å vanne alle de her. Vi må i hvert fall pågjøre oss en mat her først og fremst, så vi sulter snart. Og så, skal vi se, hvis vi da spiser middag, grønn salat. Vi vil male et abstrakt maleri her, så det kan vi da få til etterpå. Men først så må vi da få ordnet opp litt grann her. Så jeg ser jo nå at de her greiene som lå i løsluftest da, er jo kommet opp i trærne, så det var nok bare en liten bøgg der. Både humormåleren og sosialmåleren er på bunnen nå. Jeg klarer ikke å få den opp igjen i det hele tatt, så det jeg kanskje tenker er at vi drar på cocktailbaren med, skal vi se hvem vi skal dra med. Vi kan dra dit med Gabrielle. Gabrielle er jo en av de vennene våre fra Salvadore. Kan vi gå opp hit, og så kan vi gjøre noe morsomt her, skal vi se. Vi kan danse sammen. Det er jo morsomt, og kanskje det også får opp sosialen vår. One eternity later. Da tror jeg vi reiser hjem igjen nå. Nå har vi fått fylt opp humoren og sosialet ganske greit. Drar vi hjem igjen, og så fortsetter vi å male. Sånn at, fordi altså, jeg tenker at målet for dagens episode er å da kunne for det første betale regninga, det har vi jo allerede gjort. Og også kunne da tjene opp noen penger til å da kunne dra tilbake til Salvadora da. Da kan vi høste alt som er ute her, og så må vi garantert vanne de igjen her. Vi får vel egentlig greit med penger inn fra de her nå, tror jeg. Ja, ikke noe sånn super mye, men det er i hvert fall bedre enn ingenting. Vi har jo nå 651 millioner, og regningen har vi betalt, så det er ikke noe fare med det. Og så det er jo bare på startfasen, så det er ikke så veldig mye vi får gjort med dem enda. Så, men vi får i hvert fall litt grann på vei nå. For da kunne vi da dra tilbake til Salvadora da. Men da vil jeg egentlig bare takke for meg nå i dag, og så neste episode så drar vi da tilbake til Salvadora da, og drar igjen inn i jungelen, og jeg gleder meg skikkelig til det. Da vil jeg uansett få takke for at du har sett nok en episode her med meg i dag, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!